Nej. Jeg skal bare have lidt varme. Det går gammel. Nej. Nej. Det var en skuffelse. Snille barn. Kaffemaskin. Golfkøller. Nye Vaporfly. Joggesko. Hva mer har vi? Range Rover. Kaffemaskin. Christmaskin. Ny klubb, kanskje? Masse godteri. Turtøy. Vent da. Jeg må tenke på hva jeg ønsker meg. En koselig jul med familie. God mat. Who's gonna get it for me? Fred på jord? Nei, fy faen. PlayStation 5. Stavmikser. Varme tøffler. Lusken, men tenker ikke da. Trenger en ny lusk, bare. Hei, vi må snakke med deg. Jeg har ikke bedre. Snille barn. Det er veldig vanskelig. Ja. Crash. En Lambo. En flight ticket to go. PlayStation 5. Jeg ønsker meg... Jeg ønsker meg en ny stekepanne. Nei.